Hallo alle sammen, og velkommen til Nydeland! Da, i dag så skal jeg eller vi til Oslo, og det jeg skal der da er sommer, eller i forbindelse med OL, så skal jeg prøve ut atleternes treningsprogram. Jeg skal også trene der OL-atleterne trener, og prøve ut hvordan de gjør ting. Ja, det blir syk opplevelse, jeg liker å trene, men jeg er jo ikke noe idrettsmenneske i det hele tatt, så det her blir gøy å prøve ut, for jeg skal snart kjøre mot Oslo, og så snakke. Vi har ankommet idrettshallen. Jeg har ventet på Murdrox og Helene, og nå skal jeg inn og trene som en OL-utøver. Det var fint. Det ble dritfint. Shit! Dyre dommer for en ståsak. Jep. I et høyskoleparadis. Hvor skal jeg inn, Anders? Jeg kan ikke fly sånn. Det var ikke startet, du må si det på nytt. Steg til viktig trening. Nei, det var ikke noe. Hæ? Steg til trening. Jeg har ganske god feeling på det her. Jeg føler at det her blir lett. En sånn idrettsutøverplan er ingenting. Og så har vi Markus. Hadde ikke med seg treningstøy, så... Hvordan skal jeg få... Hvordan går det? Ta på skoene mine. Det går ikke der. Hallo. En og en runde. 500 meter skjer ut. Lett. Idrettskrevet her. Hva er det å drive med? Siste gang jeg trente var i starten av 2017, fra januar til mars. Det var siste gang jeg trente. Jeg synes jeg er ikke helt på topp, men jeg skal hjelpe deg å trene her så godt jeg kan. Det går litt for kjent, så der.
Hæ? Ser litt ut som en pøl. Du er på med en gang du setter deg, med en gang du setter deg. Bra. Og du skal slite deg, så du må hoppe. Ja. Nå stopper jeg. Stup, litt dypere. Nå er det rett og slett å hoppe deg innom i fortene dine. Men du trenger å stå der som statisk. Nei, men da er det bare en sted. Nei, men da er det bare en sted. Det er null stress, så skjønner du ikke hva dere ikke klarer. Du starter nå. Hvis du begynner nå ganske straks, så er den ferdig som halv ni. Halv ni, ja. Klokka er 17:30 da. Ja. Det var sikkert litt forskjell, ja. Det blir gøy. Det blir gøy. Bra! Kom igjen! Skyt! Sønner på meg! Bruk armen! 5 sekunder! Kom igjen! 3! 2! Er det bra? Er det ikke Markus sin tur nå? Jo. Det er litt det på penna, men jeg klarer det.
Ja, hva synes du om OL-løp da? Jeg synes det gøy. Jeg liker ski, og så liker jeg Marit, og så Nordtug. Skal du se på OL? Jeg skal se masse på OL. Jeg skal se på OL hver dag, frem til jeg blir gammel. Ja, ok. Nei, det er sånn annet vær når det er ski og sånn. Ja, så nå har jeg fått prøvd ut den ferdelige atleternes treningsøkt. Ja, så hvis ikke jeg var klar for å dra før, så er jeg i hvert fall klar nå etter den harde treningsøkta. Pyeongchang! Here we go! Klar for en veldig bra uke-ish med Eurosport, og jeg gleder meg veldig. Så, ha det! Håper dere likte videoen, snakkes.